Folkens. Oh my god, vi er på 10.000 subscribers på YouTube. Oh my gosh, jeg freaker ut. Åh, vi filler det. Oh my gosh, jeg sto opp i dag tidlig til 10.000 subscribers på YouTube. Folkens, what is this madness? Folkens, dette her er insane. Som dere sikkert skjønner ifølge titelen, så er dette her en 10.000 subscribers giveaway. Jeg har så lyst til å gi noe tilbake til alle dere nydelige mennesker som støtter meg i det jeg gjør. Så ja, la oss komme i gang med dette, fordi det er ikke noe vits i å drøye det, og kameraet mitt er snart tom for strøm. Så ja, let's go! Så før vi setter i gang, så tenker jeg bare at vi går igjennom reglene, sånn at dere vet det. Reglene for giveawayen er rett og slett veldig enkle. Du må bare være abonnert, og jeg ønsker å gi tilbake til følgerne mine, og kommentere e-mailen din der nede i kommentarfeltet. Det er viktig å spørre foreldrene dine om lov, og hvis vinneren ikke svarer innen 24 timer, så velger jeg en ny vinner. Vinneren kommer til å bli valgt lørdag den 17. september. Ok, så jeg har rett og slett fikset noen ting til en giveaway, og det er ikke mange ting, eller veldig store ting, eller wo-ting. Det er bare noen litt sånn, ja, små ting som jeg ønsker å gi til dere. Yay! Så vi kan starte med det jeg ser på som det beste av det hele. Et stort, deilig skjerf. Dette skjerfet er fra H&M. Det andre er en notatbok. For de av dere som har følt meg en liten stund, så vet dere at jeg har en syk obsession med notebooks. Den her er sånn babyrosa, og det står stay focused, og er med linjer inni. Og siden vi først er inne på ting som man på en måte kan bruke til å skrive i og sånt, så kan vi også ta med denne søte lille blyantspisseren, fordi det ser ut som en kaffekopp, hvor det står every day is a coffee day. Så har vi også en liten reisemaskara fra Clarence Paris. Ja, og en neglelakk fra Kicks, som er rød. Jeg synes den rødfargen er utrolig fin, og jeg håper dere også liker den. Så har vi en shower gel fra The Body Shop, og den her lukter så sykt godt. Den her heter Moringa. Så har vi en parfymeprøve, fordi hei. Og så har vi en Fisherman & Friends med honning og sitron, fordi det er høsten og vinteren og forkjølelse. Og i tillegg så får vinneren også en personlig hilsen, og dere får alle sammen tilsendt i posten. Og husk, vinneren kommer til å bli valgt lørdag den 17. september. Ok, så det er alt dere kan vinne. Lykke til giveawayen. Husk å trykke på tommelopp-knappen. Og hvis du er ny her, hei. Så ja, vi snakkes neste video, folkens. Jeg er superglad i dere. Tusen, tusen takk for 10.000 subscribers. Vi snakkes neste video. Ha det bra. Yeah.